Standard. Han så mer ut som musik. Lava er et rom som du kunne utforske senere. Ja, det veldig kult. Det funker skikkelig bra. Og så det kun på de Nexus-mobiler, på Google Hill, som har tenkt på det. Hyggelig musikk her. Det skikkelig kult poster med bilder av det her oppe på desemberen. Jeg setter Pedersen her og sider på. Se på alle de 20 år gamle ungdommene som er.